Some are born to greatness, and some achieve it. But for a precious few, greatness is bestowed by grace. Their lives are humble, their ambitions modest, their only desire to serve. But because their hearts are great, then greatness truly is their destiny. Jeg vil med dette presentere det siste hotte fra den grønne stavprodusenten. KV Plus Tornado. Velkommen til Team Theo Produkt TV. KV Plus har alltid vært kjent for å være den stiveste staven. Med Tornado har de gjort staven enda stivere. Det er ikke så alt for mange år siden KV Plus ble presentert for skiverdenen, men i dag er KV Plus et av de mest etablerte stavprodusentene på markedet. Rent utseendemessig har den nye staven også fått noen endringer. Nederst har den fått en rødtone, som er lett å se i et stort felt, og på midten har den fått noen stilige sølveffekter. KV Plus. De stiveste, de letteste og de råeste stavene på markedet. Team Theo, Produkt TV.